Kjartan Slettemark var og en av Nordens mest kjente, elsket og utskjelte kunstnere. Vestfossen kunstlaboratorium har flere Slettemark-verk i sin kunstsamling, og vi skal nå se på disse fire, med titlen Kjartan himself as Marilyn, eller på norsk Selvportrett som Marilyn. Det akryl- og silketrykk på lerret, laget i 2004 og 2007. Slettemark var kjent for å ikle seg forskjellige identiteter, og her finner vi ham altså som Marilyn Monroe, den svært så kjente amerikanske skuespillerinnen, og hun var også sangerinne, filmprodusent og modell, og hun var, og fortsatt et stort ikon. Denne portrettserien til Kjartan Slettemark tar utgangspunkt i Andy Warhols berømte serie, hvor nettopp Marilyn Monroes ansikt ble trykket som silketrykk i 10 forskjellige fargevarianter. Warhols idé var delvis å lage noe som ga en effekt av samlebåndsproduksjon, og dels å vise sin beundring for idoldyrkelse og kjendiseri. For Slettemark var innfallsvinkelen en annen, og han tar det et skritt videre når han bytter ut Monroes ansikt med sitt eget, og gjør det om til å bli et portrett av seg selv. Hva oppnår kunstneren med dette? Satt inn i dagens kontekst med sosiale medier, hvor man nærmest kan utgi seg for noe helt annet enn det virkeligheten tilsier, kan vi kanskje bruke Slettemarks bilder som en inngangsport for samtaler om dette eller andre dagsaktuelle temaer.